the fall of my sight. Jeg har ni liv og bare et jent. Og når du spør meg om alt jeg har gjort, da vet du at jeg angrer så fort du har spurt. Men det begynte i det herrens år 1835, at jeg ble født av en doktor gjennom hans eksperiment. Jeg er en blanding av litt av kvart, men det er vel ingen tvil om at jeg må være halvt katt. For når jeg hilser på folk jeg treffer på min vei, kan de kjøpe meg stygt, de kan peke og si basta. Kastanjer på gata, men jeg fikk ingen kunda. Kom og kjøp, kom og kjøp. Nei, jeg trengte et hunda. Jeg beit en hånd om av en viss Mr. Kaiser. Han er den stolte eier av verdens tyngste siameser. Det er ikke så